Administrerende direktør Leif Lippestad i Konica Minolta, da har dere inngått en ny toårig avtale med Norges Skiforbund Hopp. Hvorfor? Vi har hatt et samarbeid i 4 år, og for å få noe igjen for denne type samarbeid, så må man være langsiktig. Og vi ser at samarbeid fram mot VM på hjemmebane i 2011 er svært viktig for oss, og er veldig glad for å kunne bidra til at norsk hoppsport kommer videre og får de midler som er nødvendige for å satse fram til VM på hjemmebane. Men det er jo litt krise der ute i forretningsverden, men dere fortsetter allikevel satsingen og sågar øker. Ja, det vi nå gjør er at vi har funnet fram til en nyskapende avtale med Skiforbundet, hvor Skiforbundet selv kan påvirke i samarbeid med oss på hvordan man skal få midler ut fra avtalen, slik at vi også som profesjonell forretningspartner kan få salg på bakgrunn av det samarbeidet vi har med Skiforbundet. Så Skiforbundet skal rett og slett hjelpe dere å selge kopimaskiner? Det er helt riktig. Hjelpe oss med å selge maskiner, selge løsninger og utstyr, og hjelpe oss med å komme inn til de kontakter vi trenger for å nå de kundeforholdene. Men dere er kanskje relativt fornøyd også med de 4 årene som har gått, i og med at dere velger å fortsette å samarbeide med oss? Det er helt klart at vi er fornøyd med det samarbeidet som har vært. Vi ser nå at det er rom for nytenkning, vi ser det er rom for å komme videre, og vi ser at det er rom for å spisse det vi legger ned av midler for å markedsføre oss i det norske markedet. Klas Bredebråten, hva betyr denne nye avtalen med Konica som nå løper frem til over VM på hjemmebane i 2011? Den betyr at vi kan, at vi har sikret satsingen vår fram mot VM her i Kollen. Den betyr også betydelige utfordringer for oss i forhold til å utvikle samarbeidsavtalen og optimalisere utbyttet av. Jeg tror at vi gjennom å lykkes med denne avtalen her har skapt noe som Norsk Hoppsport og Skiforbundet i fremtiden vil kunne sikre den sportslige satsingen på i mange år.